Sommerkysten presenteres av Avis Bilutleie. Vi tar deg dit du vil. Etter båtturen fra Giske så er vi nå endelig kommet til havns her i Ålesund, eller Borgund som det heter historisk. Og Borgund var faktisk av de aller største handelsstedene langs hele kysten. Og her er du, Jan Kåre, og hva er det som gjorde egentlig at Borgund var så viktig? Jo, grunnen til det først og fremst at det ble en by her, det var jo at i Borgundfjorden her ute så er det rikelig med fisk. Og spesielt i den perioden om tidlig vår, sent vinter, så fisket en torsk her, skrei. Og den ble tørket her borte på Gjell, og den tørrfisken den gikk da med båt til Bergen. Og her, alle som reiste med båt her, de kom gjerne forbi Borgund. Det lå midt i leia for de som skulle innover fjorden, og de som for utover fjorden, og de som eventuelt gikk gjennom Katavågen. Alle passerte byen her. Veldig sentralt. Og vi må si at Borgund blir jo nesten sett på som et slags mekka for arkeologer. Her har vært funnet vanvittig mye funn. Hva er det som, hva det sier om livet her? Det viser for det første at det har vært mange håndverkere her, for de har funnet rester etter mange forskjellige typer håndverk. Altså båtbyggere, smeder, skomakere, kammakere. Så her var det, og i tillegg så har de funnet mange importerte gjenstander. Så det er så 45 000 gjenstander har blitt gravd opp her. Og en del av det har jo dere utstilt her. Det har vi. Så hvis dere har lyst til å være med inn, så kan vi gå og kikke litt. Ja. Her ser vi veldig mye som er... Dette her må jo være tydelige bevis på at noe har skjedd her. Ja, her er jo tre av husene som arkeologene har gravd ut, og de har jo lagt på da, nye tømmerstokker for å vise hvor huset har leie. Det har de. Og to bolighus rett ned for oss her, og så har vi et større hus her borte som antagelig var et vertshus-type. Hva kan det samme type funn fortelle oss om det daglige livet da? Jo, vi ser jo, altså vi kan bestemme omtrent alderen på disse husene utifra en del ting vi ser. For eksempel på det vertshuset så ligger ildstedet midt i huset. Da vet vi at vi er fortsatt tilbake i vikingtid, jernalder. Mens i de nærmeste husene her så ligger ildstedet helt borti en sidevegg. Da har vi kommet til middelalderen. Så når vi snakket om pilgrimene og de kom opp hit da, så var det disse husene her som møtte deg mest sannsynlig? Mest sannsynlig så var det kanskje i vertshuset de overnatta. Nå var det også, i tillegg til de fire kirkene som var her i Borgund, så var det et kloster her, som i hvert fall er nevnt av en del historikere. Og kanskje var det noen som foretrakk å overnatte der. Du sa det var funnet fire, det er funnet sporet til fire kirke i Borgund. Ja. Vet du noe om de eksisterte samtidig? Historikerne tror kanskje at ikke alle var samtidig, men noen av dem var i hvert fall samtidig, så at det var kanskje tre kirker samtidig, det er jeg helt sikker på. Og det må jo ha betydd mye. Ja, absolutt. Altså, for pilgrimene som reiser langs kysten, så var det en helt naturlig plass å stoppe, for her kunne de gå til gudstjeneste, her kunne de snakke og diskutere med likesinnene, og få seg både mat og få overnatte, og rett og slett ha, kanskje oppholde seg her noen dager før de reiste videre. Mange pilgrimer som reiser nord mot Nidaros, det er jo den jakta på Olav den Hellige og prøve å komme dit som han var. Da vet vi noe om hans spor her. Det er jo skrevet ned, i hvert fall nevnt en par ganger i kongesagene, at han har vært innom her. Siste gangen det var jo da han flykta fra landet fordi at han ble faktisk så upopulær at han ble forfulgt. Og da rømte han jo videre innover fjorden til Valldalen, der han drog skipa sine på land og brente deg, og så flykta han videre og kom til slutt da til faktisk Kyiv i Ukraina. Der han var ca. 1,5 år, samlet sammen en stor hær med leiesoldater, og kom igjen for å prøve å erobre landet, og så ble han da drept på Stiklestad når han kom dit. Du snakket i sted om at her har vært 45 000 funn ca. I området her. Kan ikke vi ta turen rundt og se på noen av de funnene? Det kan vi gjøre. Ser at det er jo litt forskjellig.
I 1349 kom svartedauden til Norge, og pesten ble til slutt enden på byen Borgund. I løpet av 100 år døde nesten alle som bodde her. Og innen år 1500 var byen ved fjorden borte, og sporet etter det som en gang var yrende liv, forsvinner med åra. Helt til de på tidlig 1900-tallet begynner å finne spor etter en sivilisasjon. Det første og et av de viktigste funnene som er gjort her i Borgund, det er Margareta-kirka. Og her, selv om du var ikke med å finne den selv, så er du med å jobbe på den nå. Og Margareta-kirka som vi nå står inne i ruinene av, hva forteller den oss egentlig om Borgund og det samfunnet som var her? Ja, Margareta-kirka er en av kirkene, og så sies det at det er tre kirker til. Vi har jo funnet ruiner efter to til, men den fjerde leter vi fortsatt efter. Så hvis dette her har vært det største kirkestedet mellom Bergen og Trondheim, og bare det sier jo en hel del om alle de fantastiske funnene som er gjort her, både av huskonstruksjoner og gjenstandsfunn, så forteller det at det har vært et stort aktivt område. Før det så hadde man funnet en del enkle gjenstander av bykarakter, sånn at man forsto at det hadde vært noe som hadde hendt her, og det var vel også derfor de tok kontakt med Bergen, og forsto at de måtte ta kontakt med Bergen, som kunne sende en arkitekt og arkeolog, Gerhard Fischer, hit for så å se hva dette kunne være. Og i ettertid så har det vært funnet 45 000, var det det? 45 000 gjenstandsfunn, det er jo helt fantastisk. Hva er det som er funnet? Ja, det er funnet huskonstruksjoner, 15 huskonstruksjoner her, 12 på sørsiden av dagens kirke, der er det også funnet 300 graver, her er det funnet 64 graver, det er funnet spillebrikker, terning, det er funnet sko, klebersteins gryter og andre gjenstander, det er funnet en hel del jernartefakter som nagler og piler og... Det er funnet tekstiler, og det er jo sjelden å finne, ikke sant? Det er organisk materiale som fort råtner opp. Jeg tror det er 115 tekstilfunn. Jeg tror det har vært et ganske komplekst samfunn, ja, da, som holder på det her. Ja, en kjøpstad, en kaupang. Kirkene var jo, eller her i området, så er det flere kirker som har vært bygd i marmor. Ja. Vi kommer jo fra Giske nå, ja, der vi fikk fortalt et sagn om at det kan hende at deler av kirka på Giske er bygd i marmor fra Italia. Mm. Hvor sannsynlig er det at det stemmer, utifra det man finner her nå, og vi forsker på? Det viser jo seg at marmoren her er hentet rett over fjorden på Humla. Så det kan ha vært at det samme ble gjort på Giske, og det får vi vite om et par år når vi er ferdig med forskningen i dette prosjektet. Så de mysterier som man hører om nå, de sagene, de kan bli enten bevist eller motbevist ganske snart da? Ja. Nede på Middelaldermuseet nå, så fikk jo vi mye historie om Borgund som kaupang og handelssted. Og et av de store bevisene som står igjen etter tida fra Borgund, det er her, det er Borgund kirke. Og Kari, her er du prest, og har kommet for i dag ta imot oss som pilgrimer her ved stoppestedet på Kystpilgrimsleia. Ja, velkommen. Kan du ikke fortelle oss litt om Borgund kirke? Jo, Borgund kirke, den er en middelalderkirke, og den eldste delen som er Peters kirke, den er fra middelalderen. Så her var det mange pilgrimer, så ble kirka utbygd til både hitover og framover, fordi at det kom flere folk hit. Ja. Var det en stor plass, altså var det behov for en så stor kirke? Ja, det var nok det, fordi at Borgund var sentrum, og folk reiste med båt den tida, sånn at Borgund var sentrum for omlandet, både til Sula, til Hamsundet og hele omlandet rundt her. Mm. Ja. Nå er jo vi her som pilgrimer i dag, på vår ferd nordover. Hvis man kommer hit som pilgrim, hva er det man gjør her? Ja, da har han med seg et sånt pilgrimspass, som en også kan få kjøpt her i kirka hvis en ønsker det. Og så kan en gå bort til postkassa her, og så kan en stemple passet sitt. Og her er pilgrimsmerket, og oppe i postkassa så er det et stempel
Og da kan en stemple i passet, og når en har 6 stempel, så kan en komme til Nidaros og få Olavs brev. Vi må jo si at det er et vanvittig flott bygg som er bak oss. Vi lurer jo på om det er like flott inne også. Ja, skal vi gå inn? Ja. Ja, kom. Og her inne i kirka så er det flere ting som vi kan se på, og noen av de tingene er faktisk fra middelalderen. Blant annet Petersalteret, og her er også en veldig gammel gravstein. Dette alteret, det er veldig gammelt. Det er av marmor. Og her har vi tradisjon fra den tida dette var en katolsk kirke. Her er et hulrom som vi kaller for en relikviegjøyme. De pleide å ha sånne relikvieskrin med ting fra hellige personer som de hadde i kirkene. Og de tenkte at det var en sterk kraft, en ekstra kraft i det. Så for eksempel i Nidarosdomen så har vi jo hørt om Olav den hellige. Og der var jo hans levninger. Så her har jeg også vør. Så dette hulrommet, det er fra den tida. Mm. Vet vi cirka hvor gammelt det er? Ja, denne kirka var bygd på 1100-1200-tallet. Og det har nok stått her. Dette kalles for Petersalteret. Og den kirka som var her den gangen, den kaltes for Peterskirka. Og det er den fjerde av de kirkene som har vært her i Borgen. Ja, nede på Middelaldermuseet så snakker de om der de finner restene etter Maria Margareta kirka. Ja. Hvorfor var det da så mange kirker på et så lite område, tror du? Vi vet ikke helt hva det har seg, men det var jo også en kristkirke som står om i bøkene. Om at det var fordi at den trengte nye kirker, fordi de gamle datt ned, eller hvorfor, det vet ikke vi helt. Men vi finner jo steinrester også ute her i kirkegårdsmuren, som er fra disse gamle kirkene. Og her i denne kirkedelen, så er det også gammel stein fra de tidligere kirkene. Så hvorfor de rev de ned? Jeg tenker at det må være fordi de trengte større kirke og større plass. Vil det noe å si hvor mektige folka som bodde i Borgund var, at det var så mange kirker? Ja, det var, en del plasser i landet så vet vi at det var slik at mektige, rike familier bygde kirke til minne om seg, eller for seg og sin familie. Men vi har ikke noe holdepunkt for det som vi vet om i alle fall, som er kjent her. Hvorfor tror du da at Borgund har blitt et så viktig, det er jo en grunn til at det er et stoppested på kystpilgrimsleia. Mm. Hvorfor er det så viktig sted for pilgrimer? Det var nok fordi at det var på veien til Nidaros, og at Borgund på den tida var en kaupang der det foregikk handel og der folk møttes. Og derfor så ble det et sånt knutepunkt som en kunne stoppe ved, og så kunne en reise videre. Og de lurer også på om at det har vært noe kloster her, og det kan være. Vi har ikke liksom funnet noen murer eller bevis på det, men det kan også ha vært en sentralplass på den måten. Mm. Mange går jo også fordi de har mistet noen, sånn som de gjorde i tidligere tider. At de har mistet noen og fått en veldig sånn kraftig rystelse i livet. Og så vandrer de til et pilgrimsmål for å finne fred og på en måte finne tilbake. Så det er utrolig mange ulike grunner til at folk går pilgrim. Må man være religiøs? Må det være en religiøs baktanke for å besøke disse religiøse plassene? Nei, jeg tenker at det kan alle gjøre. Og jeg vet at når du kommer til for eksempel Santiago, så spør de, er du religiøs pilgrim, er du kulturell pilgrim, eller er du idrettspilgrim? Altså at du går fordi at du da liker å være på tur og gå. Så jeg tenker at det er åpent for alle mennesker. Og det er derfor det på en måte er åpent, og det er ikke noe krav om at du må gjøre det, eller at du må på en måte
si noe eller uttrykke noe selv, men at reisen er en indre reise, like mye som en ytre reise. Sommerkysten presenteres av Avis Bilutleie. Vi tar deg dit du vil.